Det faktisk 5. gangen vi arrangerer dette her seminaret, og det tar vi som et tegn på at vi kanskje har truffet noe i kornene som av interesse og nytte. Alle Karin der. Tre Anna med oss her i dag. Og så hvis det noen praktiske spørsmål gjennom dagen, så kan dere ta kontakt med Anna her, eller med meg eventuelt. Og da tenker jeg at vi like gjerne kan slippe til instruktørene, og da vi straks i gang. Og det vel Anne Karin som skal åpne ballet. Hva sier dere på scenen? Hvordan skal vi få det til å bli interessant for publikum? Hvordan skal vi kjenne at det vi som sangere og utøvere, hva skal vi kjenne at det vi gjør spennende, og det her noe som litt ekstra kjekt å være med på? Yeah.